Ved tohåndsknyting så har man ofte to like lange trådender, og man bruker begge hendene til å slå knutene, selv om det en hånd som jobber litt mer. Man må slå ulike slag for at knuten skal låse, og man skal se ved en enkel liten manøver så får knuten forskjellige slag fra hver gang. Man skal forsøke å slå knutene over det stedet de skal sitte. La oss begynne med første slag. Trådendene skal holdes likt, sånn som det her. De skal kvile på hendene, og det skal være som et lite pistolgrep. Venstre hånd skal opprette en ring med tommel og pekefinger. Ringen skal gå over og under, og den skal være lett å bevege fram og tilbake. Første slag så går vi bort ifra oss, og blå tråd legges over så at den krysser hvit tråd. Ringen lukkes på nytt og går tilbake og henter blå tråd, sånn at man kan levere den fra seg på andre siden. Høyre hånda hjelper til å stramme knuten. La oss se på det på nytt. Hente tråden, helst som pistolgrep, opprette en ring. Blå tråd kommer inn i ringen. Ringen går tilbake, henter blå tråd, leverer den fra seg, høyre hånda hjelper til å stramme knuten. La oss nå se på andre slag. Man holder tråden på samme vis. Pistolgrep, oppretter en ring, men denne gangen skal ringen komme mot deg og ikke fra deg. Altså når den kommer imot deg, så skal hvit tråd hvile på pekefinger. Men samme vis, blå tråd krysser hvit tråd, oppretter ringen, tilbake i ringen, henter blå tråd, og gir den fra deg i andre siden. Høyre hånd hjelper til å stramme. La oss se på andre slag en gang til. Held trådendene i pistolgrep, opprette en ring. Ringen mot deg denne gangen. Blå tråd over, opprette ringen tilbake. Hente blå tråd, levere fra seg og stramme knuten. La oss nå se begge slagene sammen. Vi har en lang tråd som skal feste et dren. Vi tar trådendene og holder dem i pistolgrep. Oppretter ringen først fra deg. Blå tråd over. Lukker ringen, henter blå tråd, leverer fra seg og strammer. Så er det tilbake til pistolgrep. Her gangen skal ringen imot deg. Blå tråd over, henter blå tråd, leverer fra seg. 3-4 slag er nok på vanlig tråd. Og så forsøker vi å dra tråden i riktig retning, sånn at knuten legger seg rett. Så skal vi se et eksempel der vi bruker vanlig tråd. Pistolgrep og en ring. Noen ganger så kan man ta doble slag for å få bedre feste av knuten. Men prinsippet er det samme, og man veksler mellom slagene for å få lås på knuten. Nå er det bare å øve og se videoen flere ganger.